President. Arbeid, aktivitet og omstilling er overskriftene for årets statsbudsjett. Dette har også vært vårt mantra i en rekke år nå. Fra de siste årene i opposisjon og de siste tre budsjettene vi har levert, finner vi at alle våre budsjettforslag viser samme retning. En sterk oljesmurt økonomi viste oss tidlig at det ville bli utfordrende om vi fikk en rask nedgang i denne aktiviteten. Og vårt næringslivs evne til å konkurrere på den globale arena, men også næringslivets mulighet og vilje til nødvendig omstilling, står sentralt i de budsjettene vi leverer nå. Det er ingen grunn til å underkommunisere eller bortforklare de utfordringene lav oljepris gir oss. Oljeprisen er i dag nede på en tredjedel av det den var for 2 år siden, og dette gir åpenbare utfordringer for oljeselskap, det gir åpenbare utfordringer for leverandørindustrien, og det gir åpenbare utfordringer for annen næring som har verdiskaping relatert til høy aktivitet i oljenæringen. President, selv om investeringsnivået innenfor sektoren i 2016 er på høyde med det var i 2013, så må alle forholde seg til en kortere og en mer uforutsigbar investeringshorisont. Dette gir utfordringer når bedriftene skal planlegge eget kompetanseløft, egne investeringer, ja, det gir utfordringer når bedriftene skal finne egen vei videre. Vårt svar på dette er å legge til rette for et mer forskningsmodent næringsliv. Næringslivet må evne å ta i bruk ny kunnskap. Derfor er i styrking av brukerstyrt innovasjonsarena og SkatteFUNN viktige verktøy. Derfor er mer midler til forskning viktige verktøy. Fornybarprogrammet legger til rette for nye ideer. Mennesker som må gå ut av bedrifter eller gode ideer i bedrifter kan gjennom dette programmet få en enklere vei frem til realisering. Et skille, president, mellom særlig Arbeiderpartiet og regjeringspartiene er nok at vi i mye, mye større grad tror at næringslivet selv kan plukke vinnerne. Vi hører Arbeiderpartiet sine lovtaler om deres akseleratorprogram. Men det er program, president, for det første et program vi ikke får vite om de har plassert innenfor eller utenfor det de evner å finansiere i budsjettforslaget sitt. Og det at politikerne ser seg bedre skikket til å drive næringslivet videre, er etter vår mening en feilvurdering, president. Derfor mener vi at politikken skal legge til rette for endring og omstilling. Derfor er lavere skatt og skatteinsentiver et bedre verktøy for å gi næringslivet konkurransekraft. Bedriftsrettet tiltak og skattetiltak er aktiv næringspolitikk, president. Et trekk ved nedgangen i oljeaktiviteten vi ser allerede nå er forflytting av kompetanse fra oljerelatert næringsliv til annen næring. Denne ledige kompetansen kombinert med svak kronekurs gir seg allerede nå utslag i økt eksport fra annen industri. Reiseliv og sjømat er 2 næringer som tjener på disse faktorene. Våre budsjettets forskningsbidrag vil derfor sørge for at vi tar både reiseliv og sjømatnæringen et steg videre. Så, president, registrerer at AP og Senterpartiet i merknadene beskylder oss for å kutte i statlig finansiert bestandsforskning innenfor det marine sektoren. Dette er ikke riktig, men innretningen på budsjettene er annerledes enn de var tidligere. Det president reduserer ikke Havforskningsinstituttet sin innsats eller den offentlige finansieringen på det området. Vi leverer midler til forskning slik at sjømatnæringen kan fortsette sin vekst og utvikling. Optimistiske anslag sier at denne næringen kan mangedobles i verdiskapning i årene fremover, og både Høyres politikere og Høyres politikk deler denne optimismen. Utfordringen innen havbruk svares opp i dette budsjettet helt i tråd med de vedtak vi gjorde i havbruksmeldingen tidligere. Og det blir derfor president merkelig når jeg hører representant Heggø beskylde Høyre for å se bort fra rapporter vi ikke liker. Tveteråsutvalget var altså en NOU nedsatt av Arbeiderpartiet. Det ligger til grunn for den sjømatindustrimeldingen vi skal behandle etter jul. Jeg har etter at utvalget leverte sin rapport hørt flere, eller i hvert fall alle de 3 fiskeripolitiske talspersonene til Arbeiderpartiet, stille seg veldig kritisk til utvalgets rapport. Man må jo da spørre seg, er det sånn at Arbeiderpartiet mener at den rapporten skulle ha vært fasiten for den politikken som skal fremmes i tida? Eller er det sånn at den rapporten skulle legge grunnlag for utforming av politikk? For Høyre er det å samle inn kunnskap for så fremme kunnskapsbasert politikk et viktig prinsipp. Og det må være lov å spørre president etter innlegget til representanten Heggø om det er et prinsipp også Arbeiderpartiet kan tenke seg å følge. President, det er sånn at arbeid, aktivitet og omstilling er overskriften for årets statsbudsjett levert av regjeringen. Det ble forsterket under forhandlingen i Stortinget, og denne debatten viser at budsjettforslagene våre peker i den retning, og det er riktig retning.